This is... Wow! Ja, men gud, se han sammen med en gjeng djevel dyrkere. Har du hjemme en egen politikommer pågrepet en 18-årig gutt mistenkt for å ha påsatt eller medvirket til forsag, ble gutten varetektsfengslet i 4 uker med brevet. Sakta mig om alla andra. Jo, det är det. Thank you.